Hei, da kommer det en liten rytmediktat, og den diktaten her, den går i 3/4-takt, og den høres slik ut. 1, 2, 3. Da, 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 da. Dersom du ønsker å høre denne flere ganger, spoler du filmen tilbake nå, eller du trykker på pause dersom du trenger betenkningstid. Fasiten tar vi nå. 1, 2, 3. Da, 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 da.